Okay, da er klokka da, egentlig. Er vi klar? Ok. Da ønsker jeg velkommen til den første debatten i år med publikum på KK-valgserien. Ja, det er lov å klappe for det. Det tror jeg både vi har savnet og publikum har savnet. I dag så er altså debattemaet, det er altså venstre siden, det er vanskelig å kalle det rød-grønt, og det er mange ting å si, men vi kan bli enige om venstre siden, tror jeg. MDG har jo også sagt at de vil støtte en større lederregjering, så da sier vi venstre siden. Venstre siden sin klimapolitikk, og vi skal innom næringspolitikk, for det er to store temaer som kan endre seg etter høstens valg. Vi er altså vande med 8 år med en Høyre, FRP, KrF, Venstre styre, så vi vet litt hva det er for noe, både innenfor næringspolitikk og innenfor klimapolitikk. Det som er interessant er jo de som eventuelt overtar. Hva mener de? For Rogaland er det spesielt interessant, dette med olje og klima, og vi håper at vi skal bli litt klokere på det i dag. Vi har også invitert Senterpartiet, kunne dessverre ikke. Så hvis Trygve Slagsvold Vedum var her, så hadde han sagt at han senterpartisten, han er i Oslo og går i dress og springer rundt på elsparkesykkel. For han kunne altså ikke komme i dag, fordi siden han var i Oslo. Geir? Vi har et panel i dag som består av Ingrid Fiskaa, som er førstekandidaten for SV i Rogaland. Mimir Kristiansson, som er førstekandidaten til Rødt i Rogaland. Og litt nasjonalt har vi inntrykk av. Ulrikke Torgersen, som er førstekandidaten til Miljøpartiet De Grønne. Og Torstein Tvedt Solberg, som er andre kandidaten til Arbeiderpartiet i Rogaland. Det blir åpnet for spørsmål fra salen. Vil veldig gjerne ha det etter hvert. Vi begynner med en sånn tradisjonell åpningsinnlegg, at alle får si litt om dagens tema, og så skal vi over på debatt. Og det blir altså ikke sånn knallharde valgdebatt. Dette er jo folk som er på samme side, som skal samarbeide etter valget. Målet her er at vi som velgere skal bli litt mer opplyste om hva vi kan forvente oss etter valget. Så da, Torstein, tenker jeg at du starter, og så tar vi bare runden. Vær så god. Tusen takk. Svaret på spørsmålet som vi har fått i dag, mener jeg, er en ny industrialisering av Norge. I Arbeiderpartiet så har vi nå, vil jeg si, børsta litt støv av Gerhardsen sin gamle industripolitikk. For jeg mener at det vi, Rogaland ikke minst, og trenger i årene fremover, er en politikk som kutter utslipp og som skaper jobber. Vår ambisjon er at utslippene må kuttes. Det skal vel kuttes med 55%, men samtidig så må vi skape nye arbeidsplasser. Da er vår ambisjon 50% økt eksport og tusenvis av nye arbeidsplasser. Skal vi klare å få til det, så kan vi ikke ha en polarisert klimadebatt. Da må vi klare å forene de klimastreikende ungdommene og industriarbeiderne. Det tror jeg vi kan klare. Det har vi i hvert fall klart internt i Arbeiderpartiet. Gjennom da denne nye industripolitikken. For Rogaland sin del så har Rogaland Arbeiderparti lagt frem en vekstplan for Rogaland, som peker på 7 forskjellige nye grønne næringer. Det vi mener de nye mulighetene for Rogaland ligger. Jeg mener kanskje det viktigste i ordet bærekraft er nettopp det at vi skal bære sammen. Det å få til å løfte i flokk. Og skal vi klare å få til det, så trenger vi også en politikk som peker fremover og som utvikler. Og da er jo vårt viktigste prosjekt som opposisjonen har lyst til å ta over makten fra en veldig passiv regjering og få fart på den omstillingen, fart på den utviklingen, og erstatte den passive næringspolitikken som har vært med en mer aktiv næringspolitikk, som jeg tror vi skal komme litt mer tilbake på. Takk for det. Ulrikke, vær så god. Tusen takk. For 100 år siden så gjorde norske politikere det lønnsomt å investere i vannkraft, og for 50 år siden så gjorde norske politikere det lønnsomt å investere i olje. I årene som kommer vil vi i MDG gjøre det lønnsomt å investere i virksomhet som skaper verdier uten å skade klima og natur. For klimakrisen, den er den største trusselen for min generasjon og de som blir født i dag. Og på grunn av olja så er Norge verdens 7. største eksportør av klimagassutslipp, som allerede skaper katastrofer som tørke, sult
og flom for de aller verdens fattigste. Vi har et ansvar som et rikt land å være et foregangsland, og da kan vi ikke lete etter mer olje. Og vår kunnskap og vår rikdom gjør oss dette landet i verden som er best forberedt på å slutte å eksportere fossil energi. Og at Norge både skal være et oljeland og et klimaland, mener jeg er et umulig paradoks. Og nå sier til og med oljelobbyens beste venn, det internasjonale energibyrået, at vi må slutte å lete etter mer olje og gass, og vi skal klare å nå målene våre i Parisavtalen. Og for første gang så setter de en tidsfrist, og den går ut i år. Og kortversjonen av det er at flere av partiers nylig vedtatte politikk ikke står i forhold til det som det internasjonale energibyrået sier, og dermed er utdatert. Så politikere som ønsker velgernes tillit på klima må være modige nok til å si sannheten, nemlig at videre produksjon av norsk olje og gass ikke går overens med målene man satt oss i Parisavtalen. Og jeg mener det er en ønskedrøm og ville fortsette som før, samtidig som vi ser at klimakrisen blir stadig verre. Og for å lykkes med disse klimaambisjonene må det bli attraktivt og lønnsomt å investere i grønne næringer, samtidig som vi slutter å bruke fossil energi som skaper klimaendringer. Og for å sikre dette må vi sørge for at staten går inn og sørger for gode rammevilkår for nye næringer. Og vi må ta risikoen og starte oppbygging av nye næringer. Men vi må satse nå, for vi har ekstremt dårlig tid, og det vil MDG få fortgang i, og derfor trenger vi en stor grønn gruppe inn på Stortinget til høsten. Takk for det. Da er det Mimir, vær så god. Diskusjonen om hva Norge skal gjøre fremover med olje, den er, synes jeg, merkelig polarisert. For egentlig så er vi enige alle sammen om en ting, og det er det at om 50 år, ja ok, si hvis du vil si 40 da, eller hvis du vil si 60, eller det er ikke akkurat så farlig for meg, men om noen 10 år så vil olje være mindre viktig for Norge enn det har vært i de foregående 10 årene. Dette er alle enige om. Hvis du spør Equinor om deres prognoser for norsk sokkel, så vil de si at produksjonen er halvert innen 2050, selv om de fortsetter å lete full pupp. Så er det likevel halvert produksjon. Regjeringens perspektivmelding, og dette er lagt av Jan Tore Sanner og Tina Bru, så det er ikke på en måte MDG som har lagt den, men de sier at produksjonen på norsk sokkel vil synke med nesten 2/3 innen 2060. Så alle er egentlig enige om at i løpet av de neste 10 årene kan krangle litt om tempo og kan ha i mine øyne en veldig ufruktbar debatt om hvilken sluttdato vi skal sette. Men alle er enige om de neste 10 årene at olje- og gassproduksjonen i Nordsjøen kommer til å gå kraftig ned. Norge kan ikke være så avhengig av olje og gass som vi har vært. Og dette skjer enten vi vil det eller ikke. Sånn at når politikere reiser rundt i Rogaland og sier at de heier på oljenæringen, så skaper de et slags inntrykk av at det er mulig å vedta mer hydrokarboner i Nordsjøen enn det er. Men det er det altså ikke, og uansett hvor mye vilje man måtte ha på FAP eller Høyres landsmøte til å vedta nye oljefelt, så blir det ikke noe mer olje av det. Og da er svaret som alle vi fire er inne på, at vi må finne nye næringer å leve av. Man sier ikke olje, men det er jo egentlig ved siden av olje i den nedtrappingsfasen, og som forhåpentligvis kan forlenges også utover de 10 årene. Og da er vår jobb to ting, tror jeg. Det ene er jo ikke kunstig å holde oljealderen i livet ved å drive og kaste stadig mindre attraktive leteområder, for vi ser jo det melder seg færre og færre selskaper på i konsesjonsrundene etter oljeindustrien. Og det andre er å bruke statens muskler til å bygge opp nye næringer. Og det kan vi sikkert detaljere litt senere, men for meg er det noen få hovedprinsipper. Jeg tror at vi i Norge kommer til å leve av naturressursene våre i fremtiden, sånn som vi har gjort i fortiden. Og derfor er det avgjørende at naturressursene forblir i fellesskapets eie og fellesskapets kontroll. For det andre, Norge må ikke satse videre som en råvareprodusent. Det hadde vært en slags sovepute under olje, fordi den råvaren er så ekstremt lønnsom at du kan bli rik av å eksportere den bare som råvare. Men du blir som regel mye rikere av å foredle råvarene, sånn at vi har utviklet oss til å bli et slags råvareland innenfor fisk, innenfor kraft, innenfor tømmer, som de har mer av bort på Østlandet enn her, da, riktig nok. Så er det snakk om å eksportere råvarene og ikke å foredle det i Norge. Vi må snu det og drive med mer industrialisering. Sånn at de to hovedprinsippene tror jeg må ligge til grunn, og da er vi jo alle sammen noenlunde enige om hvilke næringer vi leter etter. Vi har jo ramset de opp gang på gang. Det er innenfor fisk, det er innenfor kraft, det er innenfor mineraler, det er innenfor tømmer, det er ulike former for oppdrett, den type ting. Så er det jo ikke noen av oss fire her som er geniene som kan komme på hvilke næringer det er. Hva driver du med nå? Nå er jeg til ute. Ok. Ja, nettopp. Tenkte du bedre at den sa det enn at jeg sa det?
Tror du hadde startet banding nå? Ingrid Fiskå, vær så god. Det er meg, takk for det. Et rettferdigt grønt skifte, det er overskrifter som SV har satt for både denne valgkampen, men også for de årene som kommer. Vi trenger sterke fellesskap for å ta oss gjennom den omstillingen som nå kommer, som blir særlig viktige for oss her i Rogaland. For både Norge og Rogaland må bli mindre avhengige av olje og gass. Klima- og miljøargumenter for det, de kjenner dere godt, men i tillegg så er det av hensyn til økonomi og arbeidsplasser. For det blir mer og mer risikabelt å ha en så tung avhengighet av olje og gass som vi har i dag. Etterspørselen kommer til å gå ned. Priserne de går nok både litt opp og litt ned, og det har vi sett dramatiske konsekvenser av tidligere også. Så vi trenger flere bein å stå på og sørge for at både kapital og arbeidskraft blir gjort tilgjengelig for en grønne industrireising. Det kan være snakk om grønn skipsfart, flytende havvind, hydrogen, karbonfangst og lagring, den eksisterende prosessindustrien som vi har, og annen fastlandsindustri, som jo er viktige bein å stå på i dag, og som må bli enda viktigere fremover. Og denne endringen den kan ikke være styrt av markedet, eller styrt på premisser til de mektige pengeinteressene. Den må være på folket og demokratiet sine premiss. Og jeg sier det fordi vi har dyrekjøpte erfaringer allerede med særlig satsing på vindkraft på land, som har vist seg å være en fiasko nettopp fordi den har vært styrt av de mektige pengeinteressene og vært styrt av markedets logikk. Så både har det blitt veldig naturødeleggende, og vi ser også at det har vært mer og mer utenlandsk eierskap, fortjeneste ut av landet og veldig få arbeidsplasser igjen i Norge. Så den fiaskoen må vi lære av når vi nå skal bygge nye næringer fremover. Og jeg ser for meg at vi har i hvert fall tre viktige oppgaver framfor oss. Vi må for det første redusere olje- og gassektoren gjennom politisk, demokratisk styring. Det vil blant annet si ikke åpne nye felt, ikke noen nye leteområder, men også stramme til i skattepolitikken. Og da er det jo gledelig at ikke bare har vi en rapport fra Statistisk sentralbyrå fra i høst som viser at det både er fullt mulig og norsk økonomi kommer til å overleve. Men nå har vi til og med da fått denne rapporten fra det internasjonale energibyrået som sier akkurat det samme. Og før i tiden så gikk jo folk som meg med bøtten som sa nei til IAE. Nå er det vel andre som må overta det restopplaget av de bøttene. Der rakk ikke jeg seg de to andre viktige oppgavene. Sånn er det. Sånn er livet, du. Ja. Prioriteringer, vet du. Ja. Det er altså sånn at Ulrikke har bedt om ordet. Ja, jeg bare synes det er litt interessant denne debatten med å åpne nye felt, fordi når det er sånn at vi går inn i et stortingsvalg, vi skal inn i forhandlinger, og da er De Grønne det eneste partiet som har sagt at vi har et ultimatum på at vi ikke kan åpne nye felt, fordi det ikke er tråd med klimaforskningen. Hverken Arbeiderpartiet eller SV har sagt at dette er et ultimatum, ikke Rødt heller, og det er ganske bekymringsverdig, fordi at både Det internasjonale energibyrået sier det. Det betyr at dere er villige til å fire på dette på en måte, kravet, hvis dere kommer i forhandlinger, og det på en måte, beviser jo bare at det finnes et miljøparti, og derfor er det så utrolig viktig at vi har den debatten, og jeg vil gjerne på en måte løfte det og få et svar på hva som vil skje, og vi skal samarbeide etter høsten. Må MDG da trekke alle de andre partiene i den retningen som det internasjonale energibyrået sier at vi er nødt til å gjøre. Vi er nødt til å stoppe leiting innen 2021 når vi skal nå klimamålene våre. Og det ønsker jeg at de andre skal svare på. Det er en ganske interessant debatt som jeg synes vi må løfte. Trekk tilbake til det jeg sa om temperatur og sånn. Da tar vi bare runden, for det var en utfordring til alle. Torstein, Mimir, Ingrid. Torstein, hva er ditt svar på dette? Dere skal jo danne den regjeringen og forhandle. Nå er det tydelig fra MDG at hvis det blir noen flere lisenser til leiding, så er det ingen støtte å få derfra. Nei, jeg er ikke særlig bekymret, men, og heller ikke usikker. Altså, Arbeiderpartiet er tydelig på hva vi mener, og det er ikke å stille denne type ultimatum. Og det som jeg tror er synd, det er jo tilbake igjen til det vi var litt inne på. Altså, jeg tror ingen av oss tjener på en polarisert
klimadiskusjon. Og det MDG og andre partier tidligvis legger opp til her, er å stille ultimatum, og sånn sett legge for mye vekt på symbolene. Men hvis de sier at det nå er det slutt fra i år av, på nye ledelsenser for å nå de målene som er satt. Men da leser du IEA sin rapport som MDG. Så det er ikke jeg, og jeg tror heller ikke ekspertene er enige om. For spørsmålet, mener jeg, er ikke å henge seg opp i symbolsakene, men hva vi skal gjøre for å komme frem til målet. Og der er jeg og Arbeiderpartiet helt tydelige på at vi må legge opp til en politikk som kutter utslipp, men som også bidrar til å skape nye arbeidsplasser. Og det å ensidig gå inn for en sluttdato, eller i morgen si nei til nye leteområder, er ikke riktig vei å gå. Og den politikken, for eksempel, den kunne ha stoppet hele utviklingen av Johan Sverdrup-feltet. Et gigantfelt som Rødt stemte mot i Stortinget, som SV stemte mot i Stortinget, som har bidratt til å utvikle tusenvis av industriarbeidsplasser, og som bidrar til utvikling i Norge, og som bidrar til kapital, som vi kan bruke i den grønne utviklingen. Og spørsmålet på svaret og utfordringen fra MDG, det er jo velgerne som skal bestemme. Derfor er jeg veldig glad for at partiene er tydelige på hva vi vil, og hva vi tar med oss inn i de potensielle forhandlingene. De andre ligger tydelige. Mimir? Ja, vi er mot å åpne nye oljefelt og lete til mer olje. Og så når det kommer til dette ultimatum-greiene, så må jeg bare innrømme at for meg så framstår det der som et slags retorisk triks, liksom. Man stiller opp et ultimatum og sier, men vi stiller dette ultimatumet, og sier man, haha, det gjør ikke SV, eller det gjør ikke Rødt. Men så vidt jeg har forstått, og du må korrigere meg, så har Arild Hermstad sagt at det ultimatumet gjelder at MDG vil ikke gå inn i en regjering som ikke vil åpne et nye oljefelt. De kan godt støtte budsjetter og så videre, som fornuftig, altså, det er ikke det jeg kritiser det. Men Rødt vil jo ikke gå i noen regjering, uansett så kommer jeg med. Still det ultimatumet da, sant? Altså, det er jo helt absurd, og så vidt jeg har skjedd på SV, så er det ikke det at, det er jo det at de ikke stiller ultimatum, punktum. Ikke at de sier nei til dette ultimatumet. Men da har du svart. Siden Ingrid er her selv, så kan du få til å svare, ikke? Ja, det ble en glidende overgang her. Og det er helt greit. Altså, SV og MDG er jo enige og Rødt da, om at vi ikke skal åpne nye felt, som er jo helt enige i sak, og at MDG gjør det til sin kanskje fremste valgkampsak, at de stiller ultimatum på det i tillegg, det er for noe så å være. Men vi stiller jo ingen ultimatum. For oss så er det viktig at det er en helhet i politikken, og det betyr jo at i motsetning til MDG, så ser SV både på det som har med klima- og miljøpolitikken og gjennomslag for den, og samtidig at vi sørger for at vi har en politisk, demokratisk styrt samfunnsutvikling, der vi har sterke fellesskap. Så slutt på bemanningsbransjen vil jo være og viktig. Jo, men det er begge sider av ikke noen ultimatum på en enkelt sak. Dere kan i prinsippet sitte i en regjering som deler ut letelisenser, hvis dere får gjennomslag for andre ting. Hvis ikke vi får gjennomslag for en offensiv klima- og miljøpolitikk, så sitter ikke vi heller i regjering. Ulrikke, fornøyd med svaret? Det er ikke helt, det virker som at man skaper et bilde av dette MDG som mener isolert. Dette er jo klimaforskning, dette er det internasjonale energibyrået sin rapport, og det er litt underlig at du så tvil om resultatet av den rapporten. Det er jo ganske tydelig fra de hva de sier, og de sier at det må være slutt innen 2021 hvis vi skal nå klimamålene våre. Og vi tar konsekvensen at det er funnet mer olje og gass enn vi kan brenne for å nå klimamålene våre. Det er sykt viktig å huske på når man skal stemme på et parti som sier at vi skal fortsette med videre oljeleting, som ikke er i tråd med de egne målene vi har satt oss. Vi har på en måte underskrevet en avtale, og likevel så gjør vi det motsatte av det. Jeg sier ja til fortsatt oljeleting. Det mener jeg er veldig paradoksalt og veldig underlig. Og derfor så går vi inn for det som det eneste ansvarlige er, å si nei til ny olje og gass for å unngå global klimakollaps og beskytte norsk økonomi mot sviktende oljeetterspørsel, som vi vet kommer til å skje, og Europa omstiller seg. Norge gjør det ikke, vi henger etter, og det er flaut, og det må vi sørge for ikke skjer hvis det kommer en ny regjering til høsten. Mener du at MDG leser den rapporten feil? Og hva er feil? Nei, altså det er en spennende rapport, en tankevekkende rapport, og Norge har alltid på en måte vektlagt og sett mye til hva IEA mener. Men de er ikke et norsk fagorgan, de er ikke rådgivende for norsk politikk i det hele tatt, og rapporten deres handler om hva verden må gjøre fram mot 2050. Det som jeg mener hovedtrekkene som IEA peker på i sin rapport, er at vi både må få en
bedre utvikling av fornybar energi, altså den fornybar energien vi har, at den får mer ut av den, at den må utvikle en ny fornybar energi, og at den må kutte utslippene. Og de tre tingene er jeg helt enig i. Og så er spørsmålet, hvordan kommer vi der da? Sånn, hvordan kommer vi frem til målet om å kutte... Men du vet bare til rapporten da, for de sier jo at frem til 2050, ja, men noe må gjøres i 2021, sier de. Så velger du liksom å se, noe er bra med rapporten, og det kan du stole på, og noe liker du ikke, så det ser du vekk ifra. Ja. Okay. Sånn er det med alle rapporter. Nei, altså, den rapporten har jo selvfølgelig vært veldig viktig for å liksom endre debatten, men det er ikke ett politisk parti som har endret standpunkt på grunn av den rapporten. Så jeg tror på en måte også vi skal roe litt ned hvor mye den rapporten betyr. Altså, MDG-standpunkt var jo klart lenge før den rapporten kom, Rødt sitt var klart lenge før rapporten kom, SV sitt var klart lenge før rapporten kom. Og de politikerne som alltid har støttet seg på IEA, de vil nå ikke ta i den rapporten med ildtag, mens de politikerne som alltid har fordømt IEA, synes nå det er utrolig viktig hva IEA måtte mene, noe de har ignorert hvert eneste år frem til nå. Sånn at den rapporten kan vi diskutere frem og tilbake, men realiteten her ligger jo til grunn uavhengig av den rapporten. Hvis du skal komme noen vei med å kutte norske klimagassutslipp og gjøre Norge mindre oljeavhengig, da kan du ikke drive og leite etter og åpne nye oljefelt. Det er punktum finale. Sånn at dermed så må man, for å komme i gang, det er jo det dette er, det er jo dette som er startdatoen og ikke sluttdatoen. Du starter den nedbyggingen ved å ikke leite etter mer, ikke åpne mer. Sånn at det... Begrense liksom svar og innlegg sånn sett, litt i lengde, sånn at... Ja. Rekke flere ting. Jeg synes bare jeg snakker mye kortere enn de andre. Det er nok en feilslutning, tenker jeg. Okay. Ingrid, vær så god. Debatten om vi skal slutte å lete etter mer olje, der er det tre partier her som er enige, og et parti som ikke er enige, så den synes jeg er avklart. Jeg synes jo at vi må diskutere helheten i politikken. For det, en ting er jo hva vi ikke skal gjøre. Og det er jo det, tydeligvis det MDG er mest opptatt av, hva vi ikke skal gjøre. Jeg er like opptatt av hva vi skal gjøre. Hva slags nye næringer vi skal bygge opp. Hva slags grønn industrireising vi faktisk skal ha. Og et arbeidsliv som ikke bare har arbeidsplasser, men gode arbeidsplasser og sterke fagforeninger. Og det er jo helheten i denne politikken som vi går til valg på. Og ikke bare ett enkelt punkt. Men jeg synes jo det er interessant... At nå Arbeiderpartiet er såpass utydelige som dere er, som jeg oppfatter at du er. Jeg regner jo med at, at det her kommer til å bli interessante diskusjoner etter valget, hvis det blir et rødgrønt flertall, som jeg hører. Ingrid, Ulrikke først, og så Torstein. Jeg må svare på det at vi går ut valg på å sikre velferden til min generasjon. Vi går ut valg på ett punkt. Vi går ut valg på å faktisk stoppe klimaendringene som truer den største trusselen mot velferden til min generasjon. Jeg er alvorlig redd. Klimaendringene er sykt alvorlige for klimastreik. Torstein, du skal få svare på at du er utydelig. Det er et tydelig svar da, tenker jeg. Vi er tydelig svar, og er ikke mer utydelig enn det som Ingrid selv er her nå. For altså, igjen, jeg tror vi er helt enige om at det viktigste er helheten, og spørsmålet hvordan vi kommer ned. Du snakker ned MDG sine symbolsaker, og jeg mener det sette en sluttdato og si nei til nye letelisenser er på en måte på samme linje. For det viktigste her er hva grep vi politisk gjør nå for å utvikle nye næringer, nye arbeidsplasser og skape de nye grønne industriene. Og jeg forstår, altså, vi sitter jo her og er samlet, er uenige og utålmodige, fordi det har vært nå 8 år med en tapt utvikling her, ikke sant? En høyreregjering som bare har suttet og sett på, som har fått utslippene til å gå opp, og som ikke har skapt de nye arbeidsplassene, som ikke har bidratt ikke til den omstillingen. Det er dere som er tema her. Ja, men det er utrolig irriterende at de har snakket sånn aktor. Ja. Nå er det altså sånn at du sa i din innledning at dere hadde klart å liksom samle disse klimastreikerne, og industrien i et forlig. Men hva er det forliget? Altså, hva politikk er det som har kommet ut av det forliget? Hva kan velgerne i Rogaland, både de klimastreikende ungdommene og de som jobber i olje og har lyst til å gjøre det fremover, hva er budskapet fra det forliget? Ja, det er over mange sider i partiprogrammet, så de selvfølgelig har lyst til å lese liksom alt. Sånn, kanskje, altså, hva er liksom... Oppsummert var akkurat det samme som jeg sa i innledningen, Trond. Og det er at vi har lyst til å kutte utslipp, altså målet Norge å kutte 55% av utslippene våre. Og hvordan vil du gjøre det? Gjennom å satse på nye grønne industrier. En skal kutte gjennom å utvikle, og
både få ned utslippene, men utvikle også nye grønne næringer. Det er satsing, altså for eksempel satsing på havvind, nye verdikjeder for hydrogen, utvikling av mineralressurser. Altså her er det igjen, sånn som jeg sa i innledningen, vi har pekt på 7 konkrete næringer, der vi mener at Norge og Rogaland har et fortrinn for å skape nye arbeidsplasser. Det handler om mer statlig eierskap, bruke den muskelen vi har, ha en ny, tydeligere næringslivspolitikk. Og det viste vi siste gang vi satt i regjering. Da ble det skapt rekordmange nye arbeidsplasser. Vi fikk utviklet nye, spennende næringer. Og den omstillingen har dessverre nå stoppet helt oss. Så det er en for... Da er vi på elektrifisering, ikke sant? Som et eksempel. Altså, som vil bety en del for utslipp på plattformene. Spørsmålet er, hvis dere nå kommer i regjering, og der er flertall blant de partiene som skal inn i regjeringen som ønsker å elektrifisere norsk sokkel, bruker det som et virkemiddel. Hva tid blir det elektrifisert på norsk sokkel hvis dere får styre? Hvor kjapt skjer det? Det har jo sagt at hvis en søker i dag, så vil det tidligast kunne sette i gang 2030, altså havvind. Vil dere bruke strøm fra land i mellomtiden? Ja, for svaret på spørsmålet litt er jo at etter min kjennskap, og jeg er ikke fagpolitiker på dette, så jeg kjenner ikke alle rapportene som tydeligvis du har lest der, er at den elektrifiseringen er allerede i gang. En elektrifiserer flere felt fra land, og så har han jo nå et par spennende prosjekter der han også ser på elektrifisering med havvind, for eksempel ifra der ute, holdt du på å si. Altså om det er utviklingen av de nye parkene i Nordsjøen eller på Utsira Nord. Så den elektrifiseringen er i gang. Den er jo politisk styrt fra Stortinget og har vært en viktig sånn industriutvikling som har vært veldig bra. Mimir, Ulrikke og Ingrid? Ja, vi er motstandere av elektrifisering, fordi at vi mener at det bare er å flytte utslippene til et annet sted, rett og slett. Og jeg skjønner at det vil hjelpe Norge med å nå sine klimamål. Det vil det. Men det vil ikke hjelpe verden med å nå noe som helst, fordi at det som brenner skal jo bare selges. Og det å bruke enorme ressurser og mange, mange statlige milliarder på det, det er en veldig dårlig industripolitikk. Pluss at vi trenger jo strømmen, særlig hvis vi snakker om å elektrifisere fra land og ikke tilføre ny kraft fra havvind, så trenger vi jo strømmen til å utvikle de grønne industriene som vi snakker om, enten det er batterifabrikker, prosessindustri, hva det skulle være på land. Så da er det en dårlig idé å bare bruke så mye penger og så mye strøm og flytte de utslippene. Ulrikke? Det som er viktig å huske på er at hvis man satser på noe, så man satser litt mindre på noe annet. Man kan ikke på en måte bygge opp, beholde liksom farten i olje- og gassnæringen så mye som vi gjør nå, samtidig som vi bygger opp nye grønne næringer. Vi er nødt til å frigjøre den kompetansen, den viktige kompetansen som oljearbeiderne for eksempel sitter på, til at de skal bygge understeller til havvindmøller for eksempel. Og det som er så paradoksalt er at Arbeiderpartiet og Senterpartiet prøver å holde begge to næringene opp samtidig som klimaendringene eskalerer, og samtidig som vi trenger kompetansen over til fornybar energi. Europa kjører foran i det grønne skiftet, og Norge tviholder på en næring som er på vei ned, og det er risikabelt både for klima, for arbeidsplassene og for økonomien, fordi det blir ikke lønnsomt lenger å produsere olje når ingen i Europa vil kjøpe den, som er vårt største marked. Og derfor må vi sørge for den omstillingen skjer nå, og det må skje samtidig som vi bygger opp grønne næringer og avvikle oljenæringen. Hva mener dere om elektrifisering av sokkelen? Vi mener at det skal bli elektrifisert ved hjelp av havvind. Ved hjelp av havvind. Og da er sånn snakk om 2030 tidligast. Ja. Og ikke vil ha det fra land før den tid. Nei. Sånn kan det svares. Ingrid, vær så god. Ja, det var veldig lignende det jeg hadde tenkt å si. Vi trenger å bruke flytende havvind til å elektrifisere og ikke sende strømmen fra land, fordi den strømmen, den billige strømmen vi har i dag, det er vårt viktigste konkurransefortrinn for den andre viktige industrien som vi nettopp skal bygge opp og satse mer på. Så det å sende enda flere kabler fra land ut på sokkelen, det vil være feilslått politikk. Og det vil ta tid å få flytende havvind i gang, men det vil også samtidig være det vil være en viktig drivkraft til nettopp å få i gang den satsingen som vi jo trenger å få på plass. Ikke først og fremst for å produsere energi, men først og fremst fordi det vil være en spennende industrimulighet for Norge, for alle de leverandørindustrien for verftet som i dag er knyttet til olje, som må satser på noe annet, så mener jeg at det ligger viktige muligheter i flytende havvind.
Og det kan sikkert Mimir si noe mer om, som er mot flytende havvind. Men det vil være en viktig industrisatsing, sånn som vi ser det. Så, er det sånn, hvordan finansieres, altså i deres program da, så står det at dette skal betales av næringen selv. Mm. Tenker du bare at du skal vite at dere skal bygge ut havvind, det koster 50 milliarder kroner. Hvis de tar det gjennom oljeskatteregime, så tar jo skattebetalerne 80% av den kostnaden, for de får skrive det av. Tenker du at 40 milliarder kroner er riktig å bruke på elektrifisering av en næring som flere her sier er på en måte på vei ned, enten det er i perspektivmeldingen eller andre plasser, at produksjonen går ned, norsk sokkel vil produsere mye mindre, skal den bruke 40 milliarder kroner på å elektrifisere noen ting, som gjerne ikke har fremtiden foran seg? Som vil være en industrimulighet der vi bygger opp kompetanse og norsk teknologi, norske arbeidsplasser, som i neste omgang, det trenger jo ikke bare brukes til elektrifisering av sokkelen. Det vil jo være en måte å få brukt den strømmen på, men det er vel så mye å få opp den kompetansen og den teknologiutviklingen i norske bedrifter, som i neste omgang kan komme andre formål til gode. Torstein, du drikker mye mer. Takk. Nei, jeg er veldig uenig med den enten eller oppstillingen som MDG setter her. For når vi nå ser på de store industriprosjektene som utvikling av havvind kan være, så er det jo nettopp de samme industrimiljøene som er sterke på petroleum som er med og bidrar inn der. I dag kom nyheten om at Equinor sammen med Hydro og RVE har lagt ned et prosjekt for å utvikle havvind, det tror jeg er bunnfast til og med, så dere kan kanskje mye mer for, i Nordsjøen, helt sør, er det et nytt felt der. Og da bruker de både sin kompetanse, men også sin kapital for å utvikle det. Og det får en ikke til hvis en på en måte da skal sette sånne stoppere og egentlig si nei til Equinor som en partner i det i det hele. Og jeg synes jo også at det er ganske at det er egentlig ganske farlig om en driver å forenkle såpass mye som en gjør, synes jeg, i denne debatten, at det blir sånne enkelpunkt for elektrifiseringsspørsmålet, sluttdato og alle de tingene er ikke isolerte spørsmål. Det handler om en helhet for hva vi skal klare å få til fremover. Om vi skal klare å bygge ny industri, om vi skal klare å skape nye arbeidsplasser og nye skatteinntekter for Norge. Så derfor får du ikke kanskje like enkle populistiske svar fra meg, for jeg er mer opptatt av helheten etter. Det er ikke populisme, det er klimaforskning, og vi er nødt til å slutte med olje hvis vi skal nå klimamålene våre. Og da mener jeg det er uforenlig å fortsette å si at man kan gjøre det, samtidig som man på en måte skal bygge opp nye næringer, samtidig som man driver med den næringen som faktisk skaper klimaendringer. Så det vi er nødt til å gjøre, det må frigjøre den kompetansen, de arbeiderne som er i oljen, til å begynne å jobbe med nye grønne næringer, i stedet for at vi skal gi en sånn vagt signal til bransjen, til industrien, hva vi skal gjøre. Som politikere, vi er nødt til å være tydelige med å klare på hva som skal til for å nå klimamålene våre. Jo, det er å gjøre en omstilling. Den må skje nå, det sier også IEA, i år. Vi må begynne nå. Vi tar konsekvensene av de rapportene. Vi tar konsekvensene av klimapolitikken. Og klimapolitikken tilser at vi har 10 år på oss på å halvere klimagassutslippene for å unngå katastrofale klimaendringer som jeg er nødt til å leve med. Og da er det politikernes ansvar til å legge til rette for en politikk som sørger for at vi får bygge opp nye grønne næringer, og ikke fortsette å tviholde på den næringen som du nå på en måte sier at du vil fortsette å gjøre. Du vil fortsette å subsidiere oljenæringen. Dere ga en historisk skattepakke til olje- og gassnæringen i fjor, som sørger for større investeringer, mer enn det de ville ha i olje og gass. Og vi er nødt til å frigjøre de arbeiderne til å jobbe med nye grønne næringer, i stedet for å fortsette å pushe penger på oljenæringen. Kort svar. Ja, men hvor skal de jobbe da? Det er spørsmålet mitt, for det er jo akkurat det som er mitt poeng. At nå jobber det mye flinke folk i Equinor. De samme folkene når Equinor nå driver og breier seg ut, jobber også med havvind på en måte, sant? Samtidig som det selskapet som er også reddet gjennom oljekrisepakken skapte ny aktivitet. Hvor skal de jobbe henne? De skal jobbe i fornybar energi, de skal jobbe i havvind, de skal jobbe i batteriteknologi, de skal jobbe i hydrogen. De er ingeniører, de kan omskoleres og omstilles. Det er vi nødt til å gjøre. Det er ikke noe spørsmål. Man kan ikke stille opp arbeiderne mot klimakrisen. Man er nødt til å gjøre 2 ting samtidig, og det er nettopp å omstille og sørge for å bygge opp nye grønne næringer. Mimir. Så man hører på dette, så høres det ut som om olje er et ja-nei-spørsmål, eller at klima er et ja-nei-spørsmål. Men det er jo ikke sånn. Det er feil. De neste 10 årene, uansett med MDG sin sluttdato, så skal du drive med olje i Norge i 10-15 år til. Uansett selv med MDG sluttdato. Så du vil ha oljenæringen i Norge, som sannsynligvis den viktigste oljenæringen i Norge, også de neste 15 årene, selv med MDGs superradikale politikk.
Og den ideen, jo, men vil du ikke det? Vil du legge den ned før sluttet? Du kan få svare på det. Vi skal fase ut oljenæringen innen 2035. Det betyr at det ingenting olje skal produseres innen 2035. Ja, enig. Men frem til 2035 vil det jo være olje samtidig som du skal bygge opp det. Derfor du skal fase ut samtidig som du skal bygge opp. Ja, fase ut, ja. Ja, ja, nettopp, nettopp. Ja, men da er vi jo enige at vi skal drive med begge deler. Nei, nei, jeg er helt enig. Da er vi enige om at... Ja, politisk er det jo radikalt. Nei, dette er klimaforskning. Åja, det er ikke radikal politikk. Ok, ja vel. Nei, det er litt moderat i forhold til klimaendringene. Du må huske at jeg ser på radikalt som et honnørrom. Ja, så det er greit. Nei, det er dritkjedelig forskning. Men uansett, så er poenget at... Det er jo det vi sier. Du må trappe ned, og så bygger du opp. Men da må du jo ha begge delene samtidig. Det er ikke noe sånn. Det er ikke sånn at man la ned vannkraften det sekundet man fant olje. Eller at man legger ned en næring det sekundet man skal hoppe over og satse på noe nytt. For grunnen til det er at hverken du, eller jeg, eller Ingrid, eller Torstein har noe svar i dag på hvor de 200 000 folkene skal jobbe. Det er den store jobben vi må bruke de neste 10 årene på å løse. Raskt, kort, alt mulig, men de har ikke jobber i dag. Og hvis du da skal si, nei, vi må legge ned all olje først, det er vårt hovedfokus, kutt all olje og legg den ned, og ikke bygge opp andre ting, det som hovedfokus, nå er det selvfølgelig litt sånn sjablongtenkt, da er problemet at de 100 000 folkene, de forsvinner jo da ut i arbeidsløshet, og så skal man da prøve å tiltrekke seg de til nye virksomheter, men jeg tror at da kaster du bort enormt mye menneskelige ressurser på arbeidsløshet og på tull og tøys, og det har enorme omkostninger for de folkene. Så du må bygge opp klimanæringer samtidig som du har oljenæringen, og egentlig er MDG også for det. Hvis du fortsatt tror at du er kortere enn de andre, så skal vi ta en liten sånn gjennomgang på videoen. Men bare for å fylle opp det som du sier, Mimi, for at du sier at de 200 000 de har ikke en annen jobb nå. Men i det øyeblikk en ny regjering sier at nå er det ingen mer leidelisenser, det er ingen mer, liksom, det er ikke noe fremtid, det kommer ikke noe nytt, vi må ta det som er. Da forsvinner jo mye av investeringen i olje, da forsvinner jo rekrutteringen til olje, og da begynner gjerne oljearbeiderne å se seg om et andre jobber som ikke finnes. Så signalet som det som dere tre da mener, med dette med at nei til nye leidelisenser, om ikke noe mer boring av nye hål og sånne ting, så er konsekvensen er jo at dere sender et ganske kraftig signal til bransjen om at dette ikke er noe å satse på. Absolutt. Og det vil jo kunne skje ganske fort da, at det blir stopp i investeringer i nye arbeidsplasser eller i eksisterende arbeidsplasser. Men, altså, du får jo samme problemer. Ja, men oljenæringen er jo veldig mange ulike ting. Altså, de som jobber i operatørselskapene, mange av de som er på de plattformene i dag, vil jo, ved mindre man har en sluttdato i 2035, kunne jobbe på de jobbene frem til yrkeslivet de ser ferdig. Mens det som er helt riktig er jo at en del av leverandørindustrien som handler om leiting og boring, de vil bli ganske umiddelbart rammet. Men det er jo da en del av de 200 000 jobbene, og det er stor nok jobb for en ny rød-grønn regjering å klare å skaffe de nye jobber i grønne næringer i løpet av de kommende 2-3 årene, om vi ikke også skal si til alle de andre at de må stille seg i køen hos NAV. Inge? Ja. Og det vil jo være mye bedre at vi gir et politisk signal om at denne næringen må fases ut, og det skal skje etter en plan, enn at det skjer på grunn av markedssvingninger, og på grunn av at oljeprisen endrer seg brått, sånn som vi har sett tidligere. For da kaster en jo masse folk ut i arbeidsløsa uten at det er noe alternativ. Det er når en faktisk styrer dette politisk, så kan en også bruke tida samtidig til å bygge opp nye næringer. Og hvis jeg får lov, så har jeg lyst til å da begynne å snakke om det andre. For hvordan skal vi bygge opp nye næringer? Den diskusjonen den pågår jo allerede for fullt. Og det som bekymrer meg, det er at vi nå har fått det som kalles superlobbyen, som altså er et slags kompaniskap mellom NHO og LO, som altså går i lag, og som jeg oppfatter har politisk støtte fra både Høyre og Arbeiderpartiet på tvers av blokkene, til å kjøre et løp der Norge i realiteten ble gjort til energieksportør på nytt, eller eventuelt kaste vekk energi som vi trenger til fornuftige formål, til prosessindustri, til annen fastlandsindustri, som virkelig industri, kaste vekk det til de som har mest kjøpekraft. Og vi står midt oppi en del sånne saker lokalt, i min kommune for eksempel, snakker om datacenter, som er mindre nyttige formål, for å si det mildt, men dette blir nå promotert av en sånn superlobby som skal ha koste hva det koste vil, den type næringer
og legge opp en voldsom økning av produksjon av fornybar kraft uten at vi har definert hva er det vi faktisk skal bruke denne til. Det bekymrer meg. Mimi er kort, og så Ulrikke. Jeg har planer om å trappe ned snakken mot klokka 20.30. Men nei, altså, det vi kaller dette er jo å gjenreise Statoil-modellen. Det er jo ikke noe å lære av olje. Det er jo det vi synes er det rareste. Alle er enige om at oljeeventyret var dritbra. Gå på oljemuseet, lær det på skolen, hva som helst. Altså organisatorisk for Norge, økonomisk måte man løste på. Alle skryter av det, og vi reiser rundt i landet og promoterer den måten. Så finner vi nye naturressurser, mineralfunnet på Helland, og så sier man lokalt der, vil staten blande seg inn og starte et operatørselskap, sier Iselin Nybø, gjør det på Statoil-måten? Nei, kommer ikke på tale. Og det er en merkelig ting i norsk politikk, at det alle er enige om at det har fungert så bra for oss så langt, nå plutselig skal være så uaktuelt når vi skal begynne å høste nye naturressurser. Eller ikke? Bare for å ha det helt klart, den største trusselen mot trygge arbeidsplasser er jo ikke å være tydelig som politikere at det, den industrien de jobber i er på vei ned. Og derfor mener jeg det er veldig smart å sette en sluttdato innen 2035, fordi da gir vi et signal til bransjen at vi skal være ferdige innen da, men nødt til å begynne å omstille disse arbeiderne. Og så mener jeg at LO og både NO svikter i møte med disse store utfordringene. Alle ungdommene som er bekymret for fremtiden sin i en verden som har klimaendringer, og at, på en måte, at man ikke tar de på alvor ved å gi et signal at vi skal fortsette å utvikle bransjen som skaper klimaendringer. Og jeg ønsker at de vil tenke seg om en gang til for kompetansen oljebransjen har å sitte på når det kommer til teknologi og hvordan vi skal omstille oss er svært verdifull. Og det vi er nødt til å se på i stedet for å snakke om å utvikle den industrien som vi er nødt til å omstille oss fra. Torstein, da til Mimir. Jeg forstår det Ingrid Vinde som et veldig viktig tema, for jeg er helt enig at industripolitikken og utviklingen, det vil føre oss inn i en del dilemmaer, og Kalberg-saken og andre sånne industriprosjekter viser jo nettopp dette. Og der mener jeg at vi heller må ha en mer progressiv tilnærming enn det SV har gjort, i hvert fall i akkurat den saken, som handler om at man må klare å forene de, i hvert fall prøve så godt man kan da, i Kalberg-saken for eksempel, så mener jeg at man har klart å få til de dilemmaene som ligger der, med kombinering av naturvern, jordvern og det å klare å bidra til å skape nye arbeidsplasser, og at det er en fare for da, hver gang det kommer opp et sånt prosjekt som kan bidra til å skape ny industri, kan bidra til å skape nye arbeidsplasser, så havner en for langt ut på vernesiden, og derfor sier nei til all ny utvikling. Da hadde det aldri blitt noe smelteverk i Sauda, aldri blitt noe vannkraftutbygging i det hele tatt i Norge, eller noe oljeindustri, hvis vi hele tiden hadde kun ensidig hørt på verneargumentene. Og for eksempel på Kalberg så har han klart å forene sånn at den passer på den beste landbruksjorda og heller utvikle nye arbeidsplasser på de områdene der strømmen er og der det kan være. Men det jeg skal Ingrid helt rett i er at det er ikke det eneste dilemmaet det vi må ha på i tillegg det som vi beskriver som Statoil-modellen. For litt for lenge så har vi vært for naive når vi gir fra oss for eksempel strøm eller inviterer inn utenlandske investorer. Vi må også sikre å ha en politikk som bidrar til både liksom eierskap og at det utvikles arbeidsplasser. Så jeg skal jo gjerne sett for eksempel at det kommer en batterifabrikk der nede. Det ville vært å bruke strømmen vår til noe som skaper arbeidsplasser og som skaper industri. Mimi, da til Ingrid. Ja, Kalberg kjapt først. Altså, jeg er enig at selvfølgelig må vi akseptere noe i form av naturinngrep. Hele livet vårt er jo naturinngrep på en måte. Men det som ikke er overbevisende i for eksempel Kalberg, er jo at det er ikke noe troverdig at det skal komme tusenvis og tusen av arbeidsplasser, og at de må på død og liv komme akkurat der når det finnes masse andre plasser i Rogaland med mindre arealkonflikter som har de samme mulighetene. Og jeg mener at det som er en fare nå er at grønt interesserte politikere, blar seg lure av alle slags profesjonelle tomtvett-typer da, som kommer med et eller annet opplegg og skal på en måte selge inn en ny visjon om et datasenter, et vindkraftverk, en batterifabrikk ditt og datt. Og det mener jeg er ekstremt enkelt å forstå at det er lobbyisme som selvfølgelig, og det skal man ikke klandre næringsliv for, men de er ute etter skattebetalernes penger, noe annet ville vært merkelig, og det må vi være ganske strenge på. Og så bare veldig kjapt det med sluttdato, for det har jeg vært litt opptatt av, og hvorfor jeg mener det er en dårlig idé. Og det man altså, hvis man skal mene sluttdato bokstavlig, og ikke bare ha det som et mål som man eventuelt kan fravike hvis man ikke får det til, så betyr det at til tross for at verden, og dette gjelder alle rapporter, enten de kommer fra IEA eller hvor som helst, forbruker masse olje i 2035,
så skal Norge slukke lyset på oljeplattformer som er i full drift på en politisk bestemt dato. Kanskje til og med måtte importere olje, i verste fall, fordi vi ikke produserer selv. Og gjør det uten noen form for sammenheng med det som egentlig er verdens planer for å bygge ned olje- og gassindustrien. Og det er ganske dårlig ressursutnyttelse, for vi har investert titall som ikke hundretals milliarder, og egentlig store klimarettsutslipp, i å bygge ut de feltene. Og nå er de bygd ut. Og det at man da skal forlate de hvis de er 90% tomme eller 75% tomme, bare fordi man har vedtatt en dato, det gir ikke mening da. Så det er jeg glad for at, at Rødt har forstått. Men det betyr også at du... spørsmålet, for du var inne på disse lobbyisterne. Dere har jo vedtatt i deres program at en del av oljefondet skal settes av til et sånn industrifond som skal gå inn og investere i nye, ny industri. Hvordan ser du for deg det blir med lobbyisme når dere skal liksom inn der og dele ut penger til ny industri? Og ja, men vi skal ikke dele ut, vi skal kjøpe opp. Vi er jo mot profitt også, møter Trond. Så for meg, det er det vi skal gjøre. Da lønner seg å starte. Ja, men det blir ikke noe bra for de lobbyistene når vi kommer og sier nå har vi investert her fra oljefondet. Staten skal bygge batterifabrikk på Sviland. Da blir det jo ikke noe bra for de private som vil bygge batterifabrikk. Så den lobbyistforsikringen hos oss er jo å ikke lage subsidieordninger, alle grønne sertifikater, sånn som man gjorde for vindkraften. Men i stedet ser at her skal man ha statseide selskaper. At det her skal det bygges en Stortinget skal vedta batterifabrikken der. Nei, jeg ser for meg at Stortinget vedtar for eksempel at det skal opprettes et statlig batteriselskap, batteriproduksjonsselskap. Og så gjør det på samme måte som i dag, bare at det er staten som eier det. Ulike kommuner kommer med ulike lokasjoner, og så har de et styre da. Og så vedtar de det her passer det, her passer det. Så det er jo ikke mer hokus pokus enn at Stortinget satt seg ned og vedtar hva man skal opprette Statoil. Det er jo akkurat det samme her, og så sitter jo ikke Stortinget, Gud bedre, og detaljstyret det som foregår i et sånt selskap. Det var det godt da. Ingrid, det heter Ulrike. Ja, da vil jeg tilbake igjen til det som vi hadde en diskusjon om her, om det, som på en måte koker ned da, til den såkalte Kalberg-saken, som gjelder et mye større område enn det som egentlig heter Kalberg, bare så det også er sagt. Men som altså betyr å bygge ned et verdifullt natur- og jordbruksområde og stykke det opp til det ugjenkjennelige og legge til rette for enda mer nedbygging. Og det er det altså en allianse som jeg liker å kalle betongalliansen, bestående av de tre partier, Høyre, FRP og Arbeiderpartiet, dessverre, som både lokalt, men også nasjonalt nå, ser det ut til å stå sammen om den måten å tenke på, som altså innebærer at den, i den store kampen som vi nå egentlig står midt oppi, som handler om hva vi skal bruke arealer og krafter vår til i de neste 10 årene, for ikke å si 100 årene, så setter en altså kommuner opp mot hverandre i en innbilt konkurranse om at her må vi raske på, hvis ikke så går toget og vi får ingen arbeidsplasser og det blir svelt ihjel og det er ikke måte på. Så den konkurransen der, den må på en måte kommunene nå hive seg på. Så nå skal det jo bli datacenter og batterifabrikker overalt, kan det se ut som. Og så velger en altså å bygge ned et av de aller mest verdifulle områdene. Og det vi står midt oppi nå, det er at ting selges inn som grønt og fornybart. Og er det stikk motsatte. Vi kaster vekk kraften på formål der 85% av energien går rett ut i lufta, så ikke kan bli brukt til noe mer nyttig, og der vi gir den samme sterkt subsidierte kraften til et datacenter som produserer hva da for noe? Til prosessindustrien, til metallindustrien i Sauda og på Karmøy. De får den samme subsidierte kraften. Det gir ikke mening. Og det er nasjonal politikk i dag. Og hvis SV kommer til makt, så skal vi gjøre noe med dette. Her trengs det kraftige politisk-demokratisk styring for å gjøre noe med dette. Ulrikke? Jeg vil bare arrestere mye mer på det, fordi synkende oljepriser på grunn av lavere etterspørsel og økende CO2-avgifter gjør at driften for de aller fleste feltene forventes å bli ulønnsom og i beste fall marginal innen 2035. Dette er bevist, og da er det politikerne sitt ansvar å sørge for at vi gir den forutsigbarheten til bransjen. Jeg mener det er uansvarlig å gjøre noe annet.
og late som at den bransjen skal være lønnsom etter 2035, i 2040, i 2050, når EU skal være fossilfrie og ikke vil kjøpe oljen vår, mener jeg uansvarlig. Derfor er vi nødt som politikere å gi et klart svar til industrien, slik at de får muligheten til å omstille seg, i stedet for å gi vage signaler som fortsetter, gjør at de fortsetter å investere i det som er nødt til å omstille oss fra. Og denne omstillingen vil bli krevende, men den blir enda mer krevende om vi ikke gjør den nå. Vi venter og venter på å gjøre den omstillingen. Hvis vi starter den omstillingen nå, som det internasjonale energibyrået sier, som klimaforskningen sier, så vil det bli mye smudere, og i stedet for trenger vi slippe med å gå i en krasjlanding innen 2035 og innen 2040. Arrestanten svarer. Ja, altså nå blander du to forskjellige ting. Fordi at IEA sier ikke noe om sluttdato i den rapporten for Norge. Nei. Og det gjør heller ingen andre. Sånn at det vi snakker om, og som vi er enige om, er å slutte å lete, og det sier du helt riktig, med å slutte å investere nytt. Det er vi helt enige, helt enige. Men så sier dere i tillegg at i de eksisterende, allerede investerte i feltene, skal stenges på en bestemt dato, alle samtidig da, eller man skal ned mot en viss dato, og noen av de, ok, de er ulønnsomme, men kanskje noen er lønnsomme da, kanskje når du sier 20, ja, jeg tror verden trenger mindre olje i 2050 enn i dag, men jeg tror ikke verden trenger null olje i 2050. Det tror jeg ikke, og det tror jeg ikke noen prognoser til seg heller. Så dermed så er det åpenbart at det kan finnes noen felter, ok? Og så er min logikk at da har vi bygd ut det vi har bygd ut. Det kan vi ikke bare rive ned og forlate, men vi må ikke da bygge ut mer, forlenge videre, investere, som du sier. Men man kan ikke blande hele veien det som er letestopp, som IEA nå altså går inn for, og det som da er helt sær. Norsk MDG og tidligere rødt politikk da, nemlig sluttdato innen bestemt dato man har vedtatt. Det er to forskjellige, vidt forskjellige standpunkter. Kort oppfølging, det forstår jeg veldig godt. De har sagt vi skal slutte med leting innen 2021. Det er veldig bra at de sier det. Det mener jeg om. Bra. Det dere ikke er for, det er å gi et tydelig signal til bransjen om at vi skal slutte med olje. Men er det et signal eller en vedtatt dato det skal stenges på den dagen? Begge deler. Ja, ikke sant? Politikere ja. Nødt, det er vi ikke enige. Politikere er nødt til å gi forutsigbarhet. Forutsigbarhet er ikke å si til dem at kanskje vi skal fortsette inn til jeg sitter på gamlehjem. Det skal vi ikke gjøre. EU skal være fossilfri innen 2050. Og da kan vi ikke fortsette å selge noe som ikke vil være lønnsomt. Altså, og skape arbeidsplasser i en næring som er på vei ned. Europa går gjennom en grønn omstilling som er stor. De trenger snart ikke gass lenger. De skal ha fornybar energi. Og da kan ikke Norge fortsette å pumpe opp olje og selge det ut til andre land. Siste ord i den duellen. Ja, men det er jo masse generelle paroler her. Jeg er helt enig. Omstilling, grønt, alt mulig. Men når vi diskuterer med det konkrete virkemidlet, vedta en sluttdato der hvert eneste felt i Norge, uansett, nå vet vi det 15 år frem i tid, skal være stengt. Det mener jeg er et dårlig virkemiddel. Der skiller man altså lag. Der er vi uenige. Torstein. Takk. Jeg vil tilbake til troverdigheten i industriplanene som Jimmy var litt inne på. For jeg mener at altså, den troverdigheten baserer seg ikke på lobbyistene, men det med politikere som jeg mener sitter med nøkkelen til om de planene er troverdige. Og når en stiller spørsmål i det hele tatt med den troverdigheten, så er jo egentlig du med litt sånn utro til den Statoil-modellen som du snakker om. For det var massivt av oljelobbyister, amerikanere og andre som ville at Norge skulle løse den oljealderen på en helt annen måte. Men det var jo kloke norske politikere som klarte å ramme inn til at det ble en troverdig plan, og at vi fikk liksom Statoil og det oljeeventyret som er. Og med Kalberg da, og litt sagt med spøk også, for ikke fornærme noen, så mener jeg at den har kommet frem til et godt kompromiss, fordi egentlig så er ingen fornøyde. Ikke sant? Altså, lobbyistene var ikke fornøyde, og naturvernerne var heller ikke fornøyde. Og da har du egentlig et ganske greit kompromiss, tenker jeg, og igjen litt sånn satt sagt på. Igjen, altså, ingen er fornøyd. Så, men igjen, sagt litt på spøk, altså. For den, jeg mener vi fikk det på Kalberg, var nettopp å forene en del av de naturvernsinteressene som var, jordvernsinteressene, med at den samtidig klarer, altså det er ikke helt tilfeldig av Kalberg, det er strømmene. Så det er på en måte det du må ha i industrien hvis du ikke skal miste mye av den strømmen. Og igjen, Kalberg blir derfor et eksempel for meg på en sånn fallgruva som er ganske stor i denne diskusjonen, der det blir veldig mye snakk om festtaler om utvikling ny industri, men hver gang de konkrete prosjektene kommer, så er det litt for mye nei da fra resten av gjengen her på at vi faktisk skal klare å få det til. Mimmi og så Ingrid. Ja, Ingrid først, tror jeg.
Ja, jeg kan godt, ja, jeg kan godt ta den med en gang. Jeg, for det som er på en måte både rørende og men også veldig trist her, da, det er at det er naiviteten hos denne betongalliansen, som altså tenker at det er greit, vi må jo offre litt natur, ikke sant? Ok, det har de alltid tenkt. Men som altså går på disse her vanvittige eventyrfortellingene om hvor mange arbeidsplasser det skal bli. Altså her snakker vi om serverhaller som skal stå der og svive. Hvor mange arbeidere er det som skal jobbe der da? Hvis vi ser på Facebooks store datacenter i Luleå i Nord-Sverige, ja, det er 56 personer som jobber der. Det er ikke snakk om de vanvittige store mengdene med arbeidsplasser. Og det er jo derfor jeg mener vi må prioritere. Vi kan jo ikke kaste vekk kraften til den type prosjekt når vi vet at kraft, fornybar kraft, kommer til å bli et knapphetsgode i fremtiden. Ja, da må vi bruke det på det vi får mest igjen for. Og her velger altså både å offre natur- og jordbruksjord, samtidig som en får svært lite igjen. Og ikke er det skatt. Og hvem er det som eier dette? Jo, dette såkalte Green Mountain-selskapet. Ja, de skal jo nå selge. De har fått hjelp av Goldman Sachs til å skaffe internasjonal kapital. Ja vel, vær så god, rett ut av landet med fortjenesten og det hele. Dette er jo stikk motsatt av vår stolte oljehistorie, der vi faktisk tok politisk kontroll og sørget for at når det er investeringer i Norge og det er norske naturressurser, så skal det komme folket til gode. Her går det stikk motsatt. Det var egentlig til deg det, så du kan forstå. Ja. Ja, men det som er synd her, Ingrid, er at du har gitt opp før vi har begynt. Altså, sant, det er du egentlig beskrivet nå i en reguleringsplan. Altså, sant, det er ikke bygd noe, det er ingen investeringer som er der. Og her har, igjen, det som jeg sa, det med politikere som sitter med nøkkelen her, om de planene er troverdige i det hele tatt. Og der er ikke jeg enig med deg, at vi må gi opp før det hele tatt har begynt, før prosjektene er valgt, og før arbeidsplassen eventuelt er der. Det er det vår jobb å styre, og igjen, jeg gir ikke opp før vi har prøvd. Men hvilke arbeidsplasser er det da, for du sier at det skal stå noen servere der? Hvilke arbeidsplasser er det som kommer? Ja, det kan ikke jeg si eller noen. Liksom. Det, det er jo det som er den videre prosessen. Når jeg har fått på plass en reguleringsplan, så er det forskjellige muligheter og ulike selskaper som er interessert og alt sånt. Og for eksempel, da, som jeg sa, hvis en får på plass en batterifabrikk, så er det jo et helt annet scenario enn det Ingrid beskriver. Da kan det være hundrevis av arbeidsplasser, for det er en annen industri enn lagring. Men også for å si det, altså, jeg er ikke ensidig imot heller server, som du kaller det. For samtidig så kan en da stille krav om at også utviklingsavdelingen i noen av de selskapene er her. Altså for eksempel hvis Facebook skal lagre her, så må vi si at de må drive med utvikling her, og det kan være hundrevis av arbeidsplasser. De vil ikke sitte inne i den serveren på en måte, eller i den hallen, men de kan sitte på et kontor på Forus eller i Stavanger sentrum, for eksempel. Det er jo Kina og remote, altså de har jo lært hjemmekontoret. Ikke sant. Men igjen, sant, dette mener jeg egentlig et ganske godt eksempel blitt på den naiviteten som har vært. For eksempel, vi har vært ekstremt rause med Tesla i Norge gjennom de avgiftene, avgiftslettelsene de har fått. Når Tesla da skulle bygge sin batterifabrikk, så var ikke Norge i Europa, så var ikke Norge engang med i konkurransen om å få den til Norge. Og det mener jeg er et godt eksempel på det vi burde ha stilt de sammen, de lettelsene og den politikken vi har for å bidra til at folk kjøper Tesla, med å stille krav til det selskapet at hvis vi skal gjøre dette på en måte sammen, og de godene skal være der, så vil vi også ha noe igjen for det, og gjennom det fått etablert enten bilfabrikken eller batterifabrikken. Og det er bare et eksempel på hvordan jeg mener vi kan bruke våre politiske muskler sammen med, ja, med den store verktøykassen vi har, for å passe på at det blir arbeidsplasser ut av det. Mimir. Et problem i næringspolitikken i Norge i dag, da, du ser det veldig godt i den batterifabrikk-datacenter-greia, det at du får et sånn kappløp mot bunnen mellom de ulike kommunene. Altså, det er helt åpenbart at vi trenger datacenter i Norge, og det er helt åpenbart at vi bør satse på batterifabrikker i Norge. Men vi kan ikke ha datacenter alle de stedene som drømmer om å ha datacenter nå, og vi kan ikke ha batterifabrikk alle de stedene som drømmer om å ha batterifabrikk nå. Det er helt åpenbart for alle som ser en liste over alle driftige ordførere som har den planen, at alle de får ikke realisert den planen samtidig. Og da er det to måter å gjøre det på. Det ene er en slags sånn frimarkedsmåte å
å gjøre det på som er i dag. Og det betyr at alle kommuner gir vekk sine beste områder, setter i gang med reguleringsplaner, betaler ekstra kostnader. Hadde de hatt mulighet til å kutte i skatter, så hadde de gjort det. Alt for å prøve å vinne den konkurransen, tiltrekke seg de arbeidsplassene. I USA er jo dette gått så langt at der vil jo byer skifte navn til Amazon City. Dette høres ut som tull, men det er sant. For å tiltrekke seg et hovedkvarter for Amazon. Det motsatte av det er at staten åpenbart sier, ok, vi går inn og tar kontroll gjennom Equinor, da kan det ligge gjerne være, over dette batteriproduksjon-eventyret som alle er enige om at skal komme. Og vi tar og beslutter hvor det skal bygges noen batterifabrikker etter diskusjoner og turné, akkurat som man diskuterte hvor man skulle legge staten sitt hovedkontor. Og da slipper man denne kommunene på tilbudssiden, tiggersiden da. Og det er veldig bra med liksom velvilje og sånn, men kontroll er bedre enn velvilje i de spørsmålene her, og eierskap er nøkkel til kontrollen, og utgangspunktet her er Norge har noe som verden trenger. Kraft, fisk, alle de naturressursene som verden trenger, har Norge i felles eie i utgangspunktet, ingen eier i utgangspunktet, og da bør vi kunne bruke det til å ta kontroll på en skikkelig måte, og ikke bare falle i våre råvarer til folk som vil tjene mest mulig penger. Så med Senterpartiet som framgang nå, så får Bøler fort batterifabrikk i Groruddalen. Han har fått Equinor, nei, for NRK. Ikke Equinor har du gitt den opp. Ingrid, så Torstein. Ja, helt kort til denne diskusjonen. Jeg er enig med Mimir her, og jeg har lyst å tro på deg, Torstein, når du sier at ja, men så må vi regulere de da, disse her store datagigantene og disse her. Men da må vi jo gjøre det først. Vi må jo ha det systemet på plass. Vi kan ikke begynne med å gi vekk arealer og kraft, og så kanskje komme etterpå. Jeg har lyst til å tro på deg, og har lyst til å tro at dette kan bli et varsko for et nødvendig skifte i norsk næringspolitikk og industripolitikk, at vi må finne tilbake igjen til arven fra vår oljehistorie og vannkrafthistorie, der vi faktisk sa ja, det internasjonale investeringer, kapital og teknologi, det trenger vi, men det skal stilles krav. Det må være helt tydelig at dette skal komme norske lokalsamfunn til gode og det norske fellesskapet. Men sånn er det ikke i dag. Og dermed så får vi nå dessverre et såkalt grønt skifte som er alt annet enn grønt. Både bygger ned det som er grønt og sørger for at det grønne får et veldig dårlig rykte. Og det er dårlig nytt for alle oss som er veldig ivrige nå til å få flere bein å stå på når vi skal bli mindre avhengige av olje og gass. Det var mye godvilje der. Hun hadde lyst til å tro på deg. Hun hadde veldig lyst til å tro. Og når Ingrid sa det sånn, så fikk jeg til å tenke meg på at det var jo noen som satt sånn på 50-60-tallet i lignende debatter da, hvis KK fantes ikke, men andre fantes, og sa det samme. At det er naivt å tro at den kan temme de store oljegigantene og få til det som er fikk til i Norge. Så det er ikke bare det at altså, du burde ha større tro da, for ikke på meg på en måte, men det vi har fått til i Norge gjennom, der olje vi mener er et veldig godt eksempel på akkurat det. Og det er og igjen for å ta liksom et eksempel på nettopp hvorfor og hvordan jeg tror vi kan få det til. For det som jeg nevner med disse batterifabrikkene, så Equinor er jo en av de industriaktørene som alle disse kommunene nå prøver å få batterifabrikken til. Og da er det jo nettopp viktig at vi er tydeligere også i eierskapet vårt av Equinor. Bruker det, vi er jo ganske så mye av det. Hva vi vil at de skal jobbe videre med av ny industriutvikling og passe på at dette blir gode arbeidsplasser. Ulrikke? En av spørsmålene til denne debatten var jo hva betyr en aktiv statlig næringspolitikk? Og jeg hadde lyst til å svare på det hva MDG mener der, fordi ting som skiller MDG fra de andre i disse spørsmålene er at vi setter klima først, vi ser på samarbeid med resten av Europa som essensielt i møte med klimakrisen, og vi mener at både stat, men også privat næringsliv spiller en viktig rolle i det grønne skiftet. Og SV og Rødt vil ha staten inn på eiersiden over hele linjen, det vil ikke vi. Vi er opptatt av en aktiv statlig næringspolitikk som tilrettelegger for at det skal være lett å velge rett. Det betyr at det skal bli dyrere å forurense og billigere å velge miljøvennlig. Så staten skal ta en aktiv rolle i denne omstillingen. Det har vi sett har funket før, som dere har vært litt inne på. Og da tror vi at det vil skje fortere og på en mer bestemt politisk måte hvilke næringsliv som vi skal satse på. Og som sagt, omstillingen blir ikke enkelt, men vi kan klare det, tror vi, dersom myndigheter og organisasjoner og arbeidstakere og industri forener krefter, men da er vi nødt til å være tydelige som politikere med å satse![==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 �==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 └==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 
nå i stedet for å la markedet på en måte bestemme alt. Og vi blant annet foreslår å sette ned en oljekommisjon etter den tyske modell kullkommisjonen, som ser å forhandle fram en utfasing og plan for omskolering og bygge opp nye grønne næringer. Så det tror vi smart politikk. Mm. Takk for det. Vi må snakke litt om tilgang på energi. Altså, du skal ha en batterifabrikk eller ti, og du skal ha noen datacenter, og du skal ha ny industri. Mye vil kreve kraft. Vi har x antall megawatt og terawatt og sånt å ta av i dag. Og så er det noen partier som er veldig skeptiske til vindkraft. Et parti er helt imot alt som heter vindkraft, enten det er til vann, til land, så er luft og mer. Og så har du et parti som er nesten gått så langt, og nå ser jeg på SV. Hvordan tenker en at det skal være tilgang på kraft i fremtiden, når en ikke vil bygge ut vannkraften mer, altså flere vassdrag og sånt, ikke vil ha noe særlig med vindkraft? Jeg tror ikke noe har tatt ord for kjernekraft. Hvor kommer strømmen fra i fremtiden? Altså, det er to ting å si om det. Altså, det første, jeg kunne godt ta en havvindgreie også, hvis alle er ivrig på å hakke på meg om det, så går det greit. Men nei, altså, for det første så er det jo det at man må ruste opp vannkraften. Det er det jo en del å vinne på, sant? Dette er jo bare et regnestykke som du sitter og ser på. For det andre så er det jo sånn at Norge bør slutte å eksportere så mye strøm, altså som råvare. Sånn at de planene som for eksempel Lyse for å bygge NorthConnect og den type ting, de vil mer stoppe da, men vil ikke ha eksportkabler til utlandet på den måten. Og for det tredje så er Norge rett og slett nødt til å være mye nøyere på hva vi prioriterer strømmen vår til. Det tror jeg er den viktigste politiske kampen i årene som kommer, er hva kraften skal brukes til. Og et par eksempler på vanvittige prosjekter som det nå snakkes om, som skal sluke masse kraft. Det ene er elektrifisering, du har vært inne på. Det andre er... Men det skal produsere kraften sin selv, da, ifølge de fleste her, altså med havvind. Ja, ifølge... Ja, nei, de er jo i gang å elektrifisere plattformer fra land. Man må gjerne sitte der ifølge de fleste, men de holder på å elektrifisere fra land med den kraften man har på land. Så, og det er flere store partier for, så det er åpenbart noe vi ikke må gjøre. Og så er det det at jeg tror for eksempel at vi har gått i en blindgate når det kommer til den veldig ambisiøse og for så vidt sympatisk tenkte elbilpolitikken vi har hatt i Norge. For den linjen har bare vært, alle kan få ha sin egen privatbil, så lenge den er elektrisk. Så blir det ikke noe redusert trafikk, liksom, men bare alle får sin egen bil, men den er elektrisk, og da er det ingen problem. Vi kan bygge ut motorveier over hele Norge, droppe kollektive løsninger, hvis det bare er elektrisk. Men jeg tror at vi er nødt til å skjønne at så mye strøm som vi bruker på forbruk i dag, det går ikke hvis det skal være på hele kloden. Og uansett om du bygger ut havvind og landvind i andre land som ikke har vannkraft, og som ikke har den ressursen vi har tilgjengelig, så vil du ikke være i nærheten av arealer, du vil ikke være i nærheten av å ha mineraler til batterier, du vil ikke være i nærheten av å ha ressursene på det på jorda. Og det er litt sånn urettferdig av og til mot oljeindustrien, fordi den er jo veldig, veldig miljøskadelig på sin måte, men den blir holdt opp mot fornybare industrier, som om de har ingen økologisk avtrykk. Men de har jo selvfølgelig masse økologisk avtrykk, enten det er i form av mineralutvinning eller arealkonflikter eller den type ting. Så det vi mener er hovedgrep er da utenom å ruste opp vannkraften, og for så vidt så går vi inn for å drive med forskning på kjernekraft da. For så vidt, MDG går jo for det helt. Og så er vi for at vi må spare og prioritere bedre på strømmen enn det vi gjør i dag. Vi tror ikke på de projeksjonene som ligger til grunn, at du må doble, doble, doble hele tiden og den type vekst som mange legger fram. Ingrid? Det viktigste grepet, mener jeg, er å få demokratisk styring over energisektoren. For ja, det er en god del offentlig, stort sett offentlig eierskap innenfor vannkraft i alle fall. Ikke innenfor vindkraft, riktig nok. Men det fungerer som om det er et marked, og det fungerer etter markedsprinsipper. Så det er de som kan og vil betale som får kraft i dag, i stedet for at vi faktisk styrer dette mer politisk etter til de formålene som er mest nyttige for samfunnet. Så det er et utrolig viktig grep som på en måte må ligge til grunn da, for resten av diskusjonen. For uten det så blir det jo på en måte umulig å si at vi trenger så mye kraft. Ja, til hva da? Og hva er det vi skal bruke det på? Så
Vi trenger å endre energiloven, sørge for at kraft ikke lenger er bare et vare på et marked, men faktisk en innsatsfaktor til industri og, no og til, til det vi trenger å bruke i husholdningene. Så prioriteringer og mekanismer som gjør det mulig å prioritere er første bud. Og så må vi energieffektivisere og spare i mye større grad enn det vi gjør i dag. Vi trenger også å bygge ut noe mer kraft. Ja, det gjør vi. Og det finnes potensialer både innenfor å oppruste eksisterende vannkraftverk, innenfor solkraft. Vi bør jo ha mye mer solceller på alle mulige tak, for eksempel. Og vi vil ha denne satsingen på flytende havvind. Så ja, vi skal produsere mer kraft, men vi kan altså ikke fortsette å bare produsere og produsere og produsere i det uendelige, hvis vi ikke faktisk også prioriterer hva vi skal bruke det til. Ulrikke, der til Torstein. Vi vil ha en stortilsatsning på havvind, og jeg synes det er ganske stille med undrende til at man ikke vil ha det hvis man tenker at det blir viktig å ha kraft i Norge. For vi tenker at tilgang på billig og miljøvennlig strøm skjer på en måte, i alle fall ikke om man stopper denne utvekslingen med kraft med Europa, sånn som SV og Rødt vil. Og i motsetning til disse i denne debatten så tror vi i MDG at vår kobling til resten av kontinentet, til Sverige og til Danmark, det sikrer oss i tørrår og gjennom kalde vintre. Vi mener det er viktig at Norge bidrar i Europas jobb til å omstille seg eller grønne skifte til fornybar og utslippsfri energi. Og det tette samarbeidet med Europa er helt essensielt hvis vi skal nå de klimamålene som er i samarbeid med Europa i Parisavtalen. Og det er det som er å være del av et større marked som vi har gjennom andre industrier. Så jeg mener det er helt grunnleggende for å komme gjennom det grønne skiftet og ha et godt samarbeid med andre land i Europa. Kort spørsmål. Er dere også for denne kvoteordningen at norske bedrifter kan kjøpe kvoter? I det EU-samarbeidet? Det kan vi faktisk ikke så mye om, men ja. Mimir? Nei, altså bare, jeg tror hverken SV eller oss er for å kutte kraftkabler til Danmark eller Sverige for å sikre forsyningssikkerheten. Men det som vi snakker om nå er å bygge eksportkabler for å gjøre Norge til en stor nettoeksportør av strøm. Det er ikke snakk om en forsyningsutveksling mellom Norge og Danmark og Sverige som har hatt 50-tallet. Jeg tenker det handler om begge deler. Vi skal både eksportere, vi kan tjene mye på å eksportere havvind for eksempel til andre land. Det kan være en sånn suksesshistorie sånn som med oljen, men vi må også utveksle strøm når vi har tørre sommer og kalde vintre i Norge. Så jeg mener dette handler om begge deler. Torstein? Ja, altså det vi i Arbeiderpartiet vil, og som jeg mener er kjempeviktig her, er at for hele liksom, energibehovet så trenger vi en samlet plan for utviklingen her. Det er jo egentlig det som er litt den røde tråden i alt det vi har snakket om i dag. Og den samlet planen må egentlig, altså nesten litt sånn som Ulrikke snakket om, som vi har jobbet i Tyskland, både se på hvordan vi utvikler og jobber videre med det fornybare, men også ta med innover seg det vi kan allerede på petroleum. Og så er jeg mye mer optimistisk enn resten av gjengen her på de nye næringene, altså hva vi kan få til på havet, hva man kan få til med hydrogen, og det handler jo både om hva energi det kan være med å lage i forhold til spørsmålet litt, men også hva industri og hva arbeidsplass og hva kunnskap det kan også være med å bidra til. Og så tror jeg også Ingrid har et veldig viktig poeng i å ta opp det der med lærdommen fra vindkraft på land, og at man har vært for naive på en måte med eierskap og hvordan den har regulert og lagt til rette for det. Så det er jeg helt enig. Det må en lære av de feilene som er blitt gjort, og nå når en da skal utvikle nye prosjekter til havs, så må man passe på å unngå de feilene, og passe på både eierskapet og at det betyr industriutvikling i Norge. Det er viktig. To kjappe replikker, Mimir først, og så Ulrikke. Ja, det som jeg mener ligger til grunn for, altså det som er feil i norsk kraftpolitikk som har vært frem til nå, da, for å snakke om det med krafteksport, er jo at man har, og det handler om det der, ja, hvor skal du bygge ut? Men vi er jo ikke enige i den visjonen om at Norge skal være et sånt grønt batteri for andre land. Altså, vi deler jo ikke den ideen om at Norge skal være først og fremst en råvare eksportør av kraft til andre land. Vi ser ikke på det som noe farbar vei for Norge, hverken for velstand, for industriutvikling, og heller ikke miljømessig for norsk miljø. Så da når du snur det der, altså hvis du har en superambisjøs plan for havvind, men den kraften skal selges, da er det på en måte ikke så mye vits, synes vi da, i det. Altså, hva er det på en måte er å satse enorme industrielle muskler på å bygge ut havvind, og det koster mye penger da, for å si det sånn, i subsidier, for at du skal bare selge kraften ut av landet billig, framfor å investere i industri i Norge, bygd på den kraften vi har her. Så derfor så er den grønt batteristrategien, den er vi mot da. Ulrikke, husk på det til Torstein, ikke til Mimir.
Du tenkte deg. Nei, nå hadde jeg kommentarer til begge. Nå er det så stille. Ja, jeg vil bare si at det er veldig viktig å håpe Arbeiderpartiet blir med oss på det, og satse, ha en offentlig satsing på havvind, både for å bygge opp industrien hjemme, i stedet for å velge å subsidiere olje- og gassnæringens milliarder til olje- og gassnæringen som vi har gjort. Det gjorde dere i fjor. Jeg håper jo dere vil snu der. Mm. Da er det Torstein, så kan du få si det du vil til Mimi rett på. Torstein? Ja, altså, jeg vet ikke mye med hvor du hørte og hvem som snakket om grønt batteri her, for det var ikke meg. Det er ikke... Det var egentlig til hun. Ja, ok, det var... Jeg har ikke med, beklager. Dere er for eksportkabler dere også, altså. Bare så det. Men vi er ikke for nye eksportkabler. Altså, hvis jeg skal og du snakker om det som eksportkabler, men uansett, kabler går begge veier på en måte uansett. Men vi har sagt at det skal ikke bygges noen nye kabler uten at de blir skikkelig... Altså en sånn samfunnsøkonomisk analyse på en måte på at det er riktig. For det, der vi er helt enige, og det er derfor jeg ville protestere mot dette på en måte grønt batterisnakket, er at det å utvikle hydrogenindustri, det å utvikle havvind, handler for meg og for Arbeiderpartiet først og fremst om å skape ny industri i Norge, og skape nye arbeidsplasser. Og igjen, jeg skal være ærlig på det, det har en vært naiv i noen ti år. Det er både sånn petroleumsprosjekter, altså oljeutbygginger og sånt, har betydd arbeidsplasser i helt andre land. Det med, og vind som vi var litt inne på, det må vi lære av. Og nå passe på at vi da, når vi regulerer og legger til rette for denne type ny industri og ny energi, så må det bety arbeidsplasser i Norge. Da er det Ulrikke til Mimir, så er det Mimir, og så er det Ingrid, og så, eller, hadde du, så, nei, og så er det spørsmål fra salen, hvis det er noen som har det. Så da, Ulrikke til Mimir. Takk. MDG ser på klimakampen som en internasjonal oppgave, og derfor mener vi at Norge er nødt til å bidra i den omstillingen som Europa nå gjør, og det å eksportere energi og importere energi, tenker vi er bra, det tenker vi er en solidarisk måte å få bukt med klimaendringene på. Norge kan ikke isolere seg vekk fra klimakampen. Du sa nettopp selv at olje på en måte eventyret var noe som alle er stolte av. Ja, vi eksporterer olje til andre land, vi bidrar til at andre land får energi, vi får energi tilbake. Dette tenker vi er en god måte å løse klimautfordringen på. Mimir? For det første så er jo noe av suksessen med norsk oljeeventyr en haug med krav om at man skal bygge opp så mye rundt olje, og man skal ikke bare være en oljeeksportør, man har bygget opp en leverandørindustri. Den er på mange måter det industrielle suksessen ved olje. Men jeg mener at det å eksportere strøm, akkurat som jeg mener at det å eksportere ufilitert fisk, er på lang sikt en strategi for å gjøre Norge til et fattigere land. Det er dette som egentlig er forskjellen på et U-land og et I-land. Det er at U-land eksporterer råvarer, I-land foredler de råvarene. Så har Norge vært i en spesiell situasjon, som egentlig ligner litt på de Midtøsten-landene også, som du risikerer å gå i en sånn Kuwait-aktig greie. Du lever av den ene sykt verdifulle naturressursen du har, som du bare eksporterer som råvare. Men hvis du ikke klarer å bygge det leverandørindustrien som er viktig å ta vare på, egentlig, ikke operatørselskapene i olje, for de vil jo forsvinne når man ikke driver med olje mer, men da er man nødt til å på en måte bygge opp industri og foredling i Norge, og da kan man ikke drive og sende kraften ut av landet på den måten, da må man bruke kraften i Norge til å drive industriell, og da vil man eksportere grønt aluminium for eksempel, eller grønne produkter som er lagt med norsk strøm, framfor den samme grønne norske strømmen brukes i et annet land for at de produserer den industrien. En viktig innsatsfaktor i foredling har jo vært, i hvert fall frem til nå, arbeidskraft. Mm. Norge har jo vært ekstremt dyre arbeidskraft sammenlignet med de landene som eksporterer råvaren til. Hvordan tenker du at vi skal få billige arbeidskraft i Norge da, så vi kan konkurrere på den måten? Nei, i utgangspunktet så mener jeg at Norge skal fortsette å satse på høyt lønns- og høyt kompetansemodellen, sånn som vi har gjort. Jeg tror ikke de landene som satser på å eksportere billige arbeidskraft, som jo for eksempel i Østeuropa, er noen vei til rikdom og velstand. Og så kan man jo si, ok, er det mulig ute av olje? Og da må vi bare være ærlige. Jeg tror at relativt sett mot Danmark og Sverige, om 50 eller 100, eller også 150 år, da, hvis vi bare skal si et langt perspektiv, så er Norge mindre enormt mye rikere enn Danmark og Sverige enn vi er i dag. Det tror jeg er uunngåelig. Men det er ikke snakk om å komme ned på sånn, Polen og Somalia-nivå. Liksom. Det er snakk om å være på et skandinavisk, velorganisert samfunnsnivå. For de av oss som har fulgt med på partilandsmøtene, så tror jeg nok vi er nærmere Somalia altså, om 150 år. Ingrid, og så går vi til spørsmål fra salen. Og satser på at Norge skal eksportere kraft og bygge flere eksportkabler for kraft, det er i beste fall naivt. Det vil føre til industridød i Norge, for det er det noe vi har
Vi har dyr arbeidskraft, vi har høy kompetent arbeidskraft, men vi har billige strøm, og det fortrinnet må vi holde fast på. Så det å sende strømmen ubearbeidet ut av landet er det samme som å faktisk si nei til mer industri i Norge. Det synes jeg er utrolig trist. Og så må jeg jo bare si at dere heter jo Miljøpartiet De Grønne, men du snakker bare om klima. Du snakker kun om utslippskutt. Men det er jo en annen side av miljø, og det er natur. Å sende kraften ut, og samtidig også da, sørge for at det blir et enda mer press for å bygge ut mer fornybar energi i Norge, det er det samme til å legge til rette for mer nedbygging av norsk natur. Det trenger vi. Vi trenger norsk natur også for å berge klimaet. For er det noe som regulerer klimaet og som sørger for å dempe virkningene av klimaendringer, så er det naturen. Bygge ned mer norsk natur, det er det siste vi trenger når vi skal berge klimaet. Jeg synes det er veldig rart at Miljøpartiet De Grønne kun snakker om klima og ikke om miljø i bredere forstand. Jeg tror vi skal få lite svar fra Klimapartiet De Grønne på det. Det har du nok ikke fulgt med på vårt partiprogrammens arbeid. Vi har nettopp vet at den mest radikale og ambisiøse naturpolitikken av alle dere som sitter her nå. Vi har vet at vi skal si nei til all utbygging av natur, og si ja til opprestaurering av natur. Det er ganske spesielt at du angriper oss på det, når vi nettopp vet at den mest radikale naturpolitikken. Og så må du si at vi vet veldig godt at natur og klima henger sammen. Dette er jo en klimadebatt først og fremst, og derfor har jeg snakket mest om klima, men vil gjerne ta naturdebatt med deg senere. Det ser jeg frem til. I dag har du bare snakket om klima. Det skal vi få til en gang, tenker jeg. Da er det spørsmål fra salen. Da er det en herremann her. Så du bare snakker litt høyt, for mye mikrofon skal gå på rundgang. Og så tegner dere, så jeg får en liten oversikt her bare, hvor mange det snakker om, så jeg tar tida. Men da, en der, en der, en der, en der. Så vi begynner der, så går vi der til, så går vi der til, og så går vi der til, og så svarer vi. Så klarer dere å samle opp spørsmålet, så er det mest effektivt. Da må vi snakke om energipolitikk, men hvordan tester de tingene som vil gjennomføre i sin mulighet på grunn av EØS-avtalen og EISA? Så hva vil dere gjøre med det? EØS-avtalen nevnt, så var det bak der. Du synes det står, ja. Først en kommentar til Eivind fra SV. Dette her med å se nei til utbygge datacenter på grunn av at det ikke er mange arbeidsplasser. Det samme som bare vattenmottaler og var imot Japan for å gi bare arbeidsplasser til et par partis antall med konduktører og pilotører. Altså det er infrastruktur som fremtidens arbeider skal levere sine produkter på, så det stemmer ikke. Men spørsmålet skal vi ha. Det er rett og slett meg og mitt andre startet på selskapsjobben med miljø og klima. En ting som kommer. Norge mindre enn 1000 deler av verdens befolkning. Vi kan bygge stein på stein i Norge. Skal vi ta teknologi og vask ut i verden, så kreves det cash. Det kreves jækla mye cash. Det får vi ikke tag i Norge. Dessverre med fattende fagfirma ikke ansatt i. De måtte selge seg til Canada for oss. Men det er kanskje altså Nini i din legge, sånn. Jeg har jo Nini på en måte. For disse 2-300.000 intelligente menneskene i oljegassindustrien som nå skal begynne å jobbe med grønn energi. Disse til, det kommer gode ideer, ikke fra politikere, men fra disse 2-300.000. Og de skal bygge og komme ut i verden. Hvordan skal de få cash? Sånn at de kan faktisk bygge i hverdagen, i stedet for å sende seg ut. Straks det blir mer enn 10-12 ansatte. Det var klart. Så er det bak der. Jeg lurte på, hvordan tenker panelen når det gjelder karbonfangst og lagring? Går det an å videreforedle naturgassen og selge ren energi og deponere CO2-en? Den tenker jeg det, karbonfangst og lagring. Så det hinner jeg. Jeg har to spørsmål. Det ene går på, det er veldig mye snakk om å legge til rette på omstillingen fra olje og gass til fornybar på et slags politisk plan. Men hva slags tro har dere på industrien selv, på finansmarkedene, på alt det som skjer ute i verden? Er ikke det også med på å omstille industrien i seg selv? Og har dere ikke tro på at industrien selv tar en grep på for å få dette til å skje. Og så et spørsmål på Kalberg, for her er jo alle veldig interessert i å begrense klimautslippene.
Karlberg selv, det datasenteret, har dobbelt så mye strøm som hele Stavanger bruker på et år. Og i tillegg vil 85% av det bli brukt til spillvarme, altså det blir brukt som spillvarme. Du trenger ekstra industri for å ta den hvis du ikke bare skal fyre for kroppene. Og det betyr faktisk at vi bygger 20 ganger så mye, så alle drivhusene i Rogaland i dag bruker. Hva har dere på planen for det, siden dere er interessert i å begrense klimaet? Det var to spørsmål derfor. Det var som en ikke tro på, eller hva tenker du om finansmarkedene og energimarkedene på dette med omstilling. Og det andre var spillvarme fra Kalberg, som det destillerer det. Så det går 2 minutter på dere hver til å svare på alle disse spørsmålene. Det er fordi at noen har brukt lange tid i debatten. Det er mange av dere. To. Vi tar samme rekkefølgen som begynte, altså Torstein begynner, og så er det Ingrid til slutt. Så Torstein, 2 minutter fra nå, vær så god. Litt usikker på hvordan jeg skal svare på det EØS-Acer-spørsmålet, så det kan vi kanskje ta oppfølgen på etterpå. Men er det for Acer? Ja, eller det, ja. Og for EØS, enkelt kort sagt. Den lange debatten kan vi godt ha en ny debatt om det også. Og spørsmålet bak der om risikokapital, det er kjempeviktig, og det er jo noe av det viktigste vi også kan være med å bidra til med de statlige, altså den statlige kapitalen her, og statlige muskler. Og det tror vi på å finne sammen, altså både gjøre ting som mobiliserer privatkapital, men også statlig kapital, og at det er nettopp det samspillet som vil være bra. Karbonfangstlagring kunne vi sikkert ha snakket mye mer om. Der er det kjempespennende industrimuligheter, og jeg har stor tro på at Rogaland kan ta en ledende posisjon der. Og jeg har tro på liksom, industrien og finansmiljøene, men ikke alene. Igjen, dette mener jeg som sosialdemokrat handler om det kompaniskapet. Det at Equinor nå på en måte, som et eksempel, har sett lyset og går mer mot fornybar energi, handler om de politiske signalene som de har forstått fra sine eiere, ikke bare at de våkne en dag da, og tenkte at det var smart. Så her mener jeg en opererer sammen, og da er det vår jobb politisk å stille krav til dem, og at den får til den utviklingen sammen. Så jeg har tro på at vi skal få det til sammen. Og Kalberg-planen, det tror jeg vi må ha ny debatt om, Trondheim, kanskje nok om detaljene til at de kan gå liksom inn i det, men igjen, hele poenget mitt har vært der at det er nettopp det vi må gjøre med Kalberg. Vi må bruke den energien som er, den kraften som er der, til å utvikle nye arbeidsplasser. Og ikke minst de mulighetene som er der alltid fra det du beskriver med spillvarme og sånt, det må en omsette til noe som er fornuftig. Kanskje skal omdøpe det til Wernberg? Ulrikke? Takk. Nå hadde jeg ikke med en pen, så jeg skal prøve så godt jeg kan. Du få hjelpe meg hvis jeg glemmer ja. Noe. Vi får et tettere samarbeid og for ACER. Det er så mye som jeg kan si nå. Jeg vil gjerne ta en debatt senere på det. Og så har jeg glemt det spørsmålet. Det var risikokapital. Ja. Ja. Vi ønsker at staten skal ta en stor del av risikoen, sånn som vi har gjort med oljeeventyret. Vi har vet at vi ønsker en veldig stor gründerpakke. Vi skal sørge for at på en måte, småbedrifter får bygge seg opp i tillegg. Vi vil jo ikke at arbeidskraft skal ut av landet mulig å bygge opp nye grønne næringer her i Norge. Og flytte de store pengene som har blitt gitt nå til olje- og gassnæringen i grønne næringer og i små og mellomstore bedrifter. Da. Og gründere. Og tjenestenæringer. Det finnes jo mange ting man kan satse på. Karbonfangst og lagring, det er en av de store tingene jeg tror vi skal satse på eller leve av etter oljen. Jeg var og besøkte et anlegg her for noen uker siden på Forus. De har store planer for hvordan det skal bli. Jeg tror det kommer til å bli veldig bra. Ja, det kan man ta en større debatt om. Hilde? Ja, jeg hadde glemt det siste spørsmålet. Spørsmålet var først om en har tro på at finansmarkedene og... Ja, ja. Jeg tenker at man... jeg har tro på det, men man må gjøre begge deler. Man i tillegg til å på en måte, man ser jo at det går en grønn bølge av investering, grønne investeringer i Europa, man ser at det skjer i andre land, så man må gjøre begge deler. Man må både sørge for at politikerne tar ansvar for å få den bølgen i gang, samtidig som vi ser en veldig oppløftende ting nå i Europa, at investeringer går opp, og investeringer altså, innen for eksempel oljefondet hadde, innen miljømandatet hadde, fikk mer avkastning innen miljømandatet enn innen fossile brensler. Da. Så jeg har veldig tro på det, så vi må tenke på begge deler samtidig. Så var det spørsmålet om Kalberg og spillvarme. Ja, de detaljene kan jeg også få lite om, men vil gjerne sette meg mer inn i det og ha en debatt om det senere. Det ser jeg veldig frem til. Mm.
sånne svar liker jeg veldig godt fra politikere. Det må jeg bare si, altså, dette er helt topp. Det er lov å si at den ikke kan nok om det. Mimia, vær så god. Ja, jeg er med mot SRS. Trenger egentlig ikke ha noe debatt om det senere. Og så er jo med tilhenger av at Norge ikke skal bare investere alle sine oljekroner i utenlandske firmaer, men å bruke en del, altså da ikke hele, på å investere i Norge. Det er feil å si bruker, for det er bare å flytte investeringene til Norge. Så det innebærer seg med da, at vi tar en del av oljefondet og bruker det på å investere i nettopp den type klimanæringsliv, framfor å bare investere det i for eksempel klimanæringsliv i utlandet. Så til karbonfangst og lagring, så er jeg kjempepositiv til det, men jeg vil advare mot å tro at det er sånn den nye olje og quick fix på alle våre problemer. Her kan man redde klima, og Norge kan leve av det til evig tid, og alt går dritbra, liksom. Så ja, vi må satse på det, i likhet med mange andre ting, og så må man ta høyde for at noen av de tingene som vi satser på ikke blir så geniale som vi tror i utgangspunktet. Ja, grunnen til at finansmarkedene og oljeselskapene går i en viss retning er jo på grunn av politisk styring. De vil jo ikke gjort det der av seg selv. Det er jo ikke egentlig blitt noe mer ulønnsomt med olje. Det er jo det at verden har presset i den retningen. Men jeg tror jo også at hvis du overlater omstillingen til de, så vil de ikke ta den type sosiale hensyn som det er mer nødt til å ta. Snakk om mange hundre tusen folk som må kanskje skifte jobb, finne seg noe nytt å drive med. Da kreves det litt mer plan enn det vi har sett i svingninger i oljeprisen kan innebære den type ting. Så den stavangerske måten å omstille på da, vi hadde silt om vi ikke hadde det lenger, og så sulta folk i to uker, og så prøvde de å finne på noe nytt, liksom. Den måten, den tror ikke jeg er noe bra måte å drive omstilling på, at du går til krekke og sånn. Og Kalberg ser jo det grunnen til at vi er mot det der, da, for det er helt megalomane de planene. Og jeg er for å bygge ut datasenter som infrastruktur, som du var inne på. Men det vi satser på i Norge nå, er jo datasenter som en slags eksportnæring. Og det er noe annet enn infrastruktur for våre egne data, så det er en idé om at Norge skal leve av det, da. Koselig, da. Ja, veldig. Inge, vær så god. Takk for det. Vi får begynne på toppen. SV er mot EØS-avtalen. Vi mener at vi skal finne en annen tilknytning til EU. En annen handelsavtale. Og vi er mot ACER, selvsagt. Og vil kjempe med nebb og klør mot at vi knytter oss enda sterkere til EU på energiområdet. For det ligger det jo også an til, både gjennom flere eksportkabler, hvis det er noen andre her får vilje å si, men også fordi det kommer stadig nye oppgraderinger av det ACER-medlemskapet. Så det vil vi slåss imot. Datacenter, ja, det er infrastruktur, kan være nyttige infrastruktur til og med, som vi trenger, for vi trenger å lagre data, det er ingen tvil om det. Bare ikke over alt. Vi må finne gode plasser å gjøre det på. Men problemet når arbeidsplasser blir knyttet til det, det er jo at det blir overselt som en slags næring der vi skal få tusenvis av nye arbeidsplasser knyttet til det. Og det er jo bare tull og vas. Men se nøkternt på det. Ja, vi trenger datalagring. Finn gode plasser å gjøre det på. Og veldig glad også for de faktaopplysningene som Hilde kommer med om det enorme strømforbruket som er knyttet til det konkrete datasenteret på Kvernaland. Og de manglende planene for bruk av spillvarme. For det går jo inn i en helhet her. Det understreker hvorfor plasseringer er dårlige i dette tilfellet. Karbonfangst og lagring, det er jeg også for som en del av de nye næringene som vi skal satse på fremover. Og jeg er også veldig glad for at det er gode krefter i industrien selv, og til og med i finansmarkedet, som satser mer klima- og miljøvennlig fremover. Men igjen så er det jo, det er jo politikken som må sette rammene, og som må legge føringene for dette fremover. Takk. Det er ikke vi som snakker nå, den begynner, for det er ingen som hører hva du sier. Det er bare til å slutte. Og det er det vi skal gjøre nå. Vi har holdt på i halvannen time, faktisk. Jeg må si at før vi startet denne debatten, så var jeg litt sånn usikker på hvordan det kom til å gå med temperaturen. Vil synes drømme Ulrikke, som gikk rett ut fra start og satte litt tonen. Det synes jeg var veldig bra. Jeg synes det er en opplysende debatt. Det blir ikke siste gang vi hører fra disse folkene. I KK
valg så har vi altså to datoer som er viktige å huske på. Det er 10. og 13. september. 13. september det er altså valgdagen, så det må du huske på uansett. 10. september så skal vi ha den store valgdebatten. Da skal vi ha en debatt for blant første kandidatene til de partiene som er inne på Aftenbladets siste måling. Fant du, det var den eneste måten den kan liksom... Ja, i stedet for å begynne med en sånn redaksjonell vurdering om at de skal være med og de skal ikke være med og sånn, så er det de som er inne på Aftenbladets siste måling. De blir invitert, første kandidatene, til en debatt hele kveld, den fredagen. Det blir sending av partilederdebatten på TV samme kvelden. Vi skal streame den. Og det blir en sånn festkveld for politiske nørder og for andre. Den 13. på valgdagen så skal vi ha vår egen valgvage, valgsending. For de som ikke er liksom, en på en partivalgvage og som ikke føler seg gjerne hjemme der, så skal de kunne komme her, følge med på resultater, følge med på prognoser, alle sånne ting. Og vi skal ha folk innom hele kvelden som kommenterer og som leier seg for de ikke kom inn, eller som jubler for det de har kommet inn. Det blir tårer, det blir latter, det blir vakkert. 10. og 13. september der altså. Da vil jeg bare avslutte med å si tusen takk til panelet som stilte. Det var veldig kjekt å ha en fysisk debatt, der vi ser hverandre, der det er publikum i salen, og dette håper vi får se mer av fremover. Tusen takk for i dag.